Det nekt tryggvande folk i Føroyum. De må for å forstanda til at det er tøytning hva du veldur, hva politiker du veldur, og hva flokk du stemmer fyrir. Flokkarnir hava ymsar stevnusgreier og hava en politikk som den flokkeren vil arbeida fyrir, hikka etter tøy. Hugs hva det merker at en flokkur er liberaler. Og hva liberaler merker? Fralslindur. Hva er det? Når vi løyver ødlun, ikke rett og ikke forkjærst, alt skal finne seg sted, alt skal være løyvelig. Ok, ikke drepa nekran, ikke hate speech, bla bla bla, så humbuk. Hatt det liberala tvattlet, du forstå? Og han som du stemmer på, øysene det er en som ikke er en større politiker, men som stiller opp til dømes innenfor javnarflotjen eller framsøken. En som du kjenner øyla fittur, kanskje kallar seg tryggvandi enn ta, og du stemmer for han. Han får bare 120 stemmer. Han slipper ikke inn. Men hun stemmer for han, hun får så flott til en annan. Du tar øysene på ankra måte javnvia og javna ut, altså hvor snakkar stemmer hver flokkur fer til avvirskar øysene, og det er så flott iver at tar største skårarene, du vet det? Så eller så. Jeg tror ikke ordentlig at utlegget her, men jeg vet at det er så. Hvis du stemmer på en som ikke kommer inn, så er det avvirskende, du stemmer for den flokken, og du styrker den politikken som den flokkeren fremur. Og det annakvart javnarflokkeren, tjauelsflokkeren eller framsøknarflokkeren, så er det godløse. Så er det slaktan av avføddom bøtnum, og større frugeving av sodomusindene. Førjar vera lauliga gjørdar til at Sodoma og Gomorra, og to hever stemma fire dui. Og let angan dara til at det ikke er synd, og at to ikke kommer at vera kravdur etter tui, og døma det i. Og han etter ikke sier at du ikke visste at du var så bøytter. Ja, bøytter var du. Men nu skal du så få det vite. Det hever søren dans med tøytning. Du djever landet i hendene av Satan. Det er bare två andar. Det er Guds ande og Satans ande. Vi leser om i Bibelen ande heimsins. Og det er Guds ande og ande heimsins. Det er men heimsins ande er goder hesa heims. Sånn for 4, goderen er hos den heime, den goderen som heimeren, som ikke fylgjer Jesu og Israels gode, tarra god er Satan. De fylgjer etter pengon og velgångt og det hokser slett ikke om rett og rengt. Og tarra hoved er ikke sint, og tarra hoved er ikke god og himmelen og helvete eller nekka som helst. Det er bare å leva så godt som vi kan nå. Og her er vi langt kommet inn og et annet ting. Det er velferd. Ja, men altså velferd? Velferdssamfunnet, det må vi varvøyda, og så ferja heisen kristelige og sialige, og det legger du ikke ui. Du hukser bare om velferd, og grønne orsko og bla bla bla, og hva hun var det. Du er forgantaver. Tid kristne politikarer og sambandsflokken er alle samler forgantair. Tid kristne politikarer og folkeflokken er nøkkerlunda i ordan. Tid er 50% i ordan. Tid kristne politikarer og sambandsflokken tid er 25% i ordan. Tid kristne politikarer som færer opp i myflokken tid er klokkerøyner, klokkerklarer. Men det må du halda til kun. Og ta jeg er så høyre, og høyre, folk snakka, jeg var ikke hva han skal stemme på, sier onkel ung. Som en ta lager onkel kristen arbeid. Jeg prøver for å virre, altså, jeg vet ikke slett om jeg skal stemme på javnarflotjen eller framsøknarflotjen. Jeg hukser mot, altså. Er du frafallen?
eller er du deg, eller bæg tvei. Jeg også, er du frafallen, eller er du antalliga deg, bare fløtlinja, eller bæg tvei. Ja, bæg tvei. Eller er du bara jeg vet ikke hver en slukken menneske manglar. Jeg halte det bæg i overast og hatt og hjertanen. Men varst du hver det høyla strandar, varst du hver det haltar og i prætik og støvlun og i møgnjøytnun. Det her det haltar. Jeg har hørt fra Amerika at det var sagt at Amerika var ungt og ta det før jøgnen sutt fralses strøy arista Bretland av seg og ta røste seg og gjør det seg grunnleven og alt det her. At det ble sagt at kraftsentret i Amerika, det var ikke i Kvite husen, det var i hver kyrkjo og i hver prætikostøl i landen. Til at prætikerne var så sterk og røgn at politikerne og alt folk gikk i kyrkjo. Politikerne ble inspirerer og styrster i kyrkjo. Ikke anglikanskare kyrkjo, ordentlig og protestantisk kyrkjo. Her som du har hørt Guds ord, prætika i anda og sannløyga. Her røys anden opp i dem, her blir det sterkir. Og rattviser. Det har vi da bruk for i fargen. Og lat ongan høytnan hund sier til her, som er kristen, at du ikke kan stava, enn til å hava bøybelna og pjatar, hver du færst, øysen inn av ting, og kunna teka hana fram og lese et år fra tingsens rørapattlet. Det måste du kunna. Ikke blanda trygg og kristendom, ikke blanda kristendom og politikk saman, sjálvandi. Ja, så må hinner helt ikke kunna blanda sånn høyendom og politikk saman, du tar gjerra der. Godløse, ta blanda godløse og politikk saman, og tar føra fram godløse. Og lat ongan säga der at det ikke hever sitt manifesto. Tar hever sitt manifest. Sitt marxistiska manifest. Høydal kompani og alt det døvlenda brasse. Hatt er kommunister leit, da vil ikke vi ganga det, men ideologien er her, du kan spåra det atter til Karl Marx og Nietzsche og Lenin og Stalin og alt det brasse her. Uiblåst av Satan. Og til det har føra fram, til det har fotler av. Kjeip der at Løyde Nysja Testamentet, stikta i lomman og leser et år for at tingsens røra paddle, ja, let ongan se der nøy. Til en Guds år som er haksta vald i allheimen, og det var det alltid. Og det kommer så godløsningarna er å finne og det av efsta det til at har vi øyne dømter ut fra Guds åre. Ut fra mørskonen og leunen og prinsippene som her standa dømer god. Her som han vil sett mørken, her er det. Her er det. Hva god sier være synd, det er alltid synd. Og det er det dømter etter. Kvæta så er å være en sann og kristen til ikke å være fullkommen. Det tyder ånden av oss. Men til at hava flutja og sjøl, til hava flutja inn og ta viverskje god og giv okkom, til og ta frelse han og vart okkom, til Jesus Kristus, under Golgata kross, og være øylet om han fullt og høylt, og løyte øyna og aløyna av hans herra, rattvis hans herra fullgjørta frelse og versk, okkom til frelse og friar. Og til den øynaste bjergjeng, til å være en kristen, til å ganga fram ut hui, og veksa i rattvise, veksa i høylaløyga, så hver som anden blir sterkere ut der og du ganger fram, men til ikke utan at du leser i Bibelen hver dag, og foldar hendene og byr. Men da man vel ganga at du fram inn i byr, og litt hender og prysa god til sånn akka. Jeg føler det er egentlig forløsende, og da jeg gjør det til en løte, så føler jeg lekstiet, jeg vil hatt på en annen måte. Og i mittel hendene og armene og alt, og kroppen, jeg følte inn i bugen, og følte inn i kroppen, at det ble ladet over opp, akkurat som en telefon, det var som ble ladet,
og så føler meg fryskan og oppladen at han har. Og jeg tror at det litt henter og prøyser gode. Det er nok ut ui. Det er det. Og det ble gjørst i tempelen i det gamle testamentet. Det er litt henter og prøyser av gode. Det er ikke bare karismatikerne og klapparne som har patent på det, det kan øyne korrigere. Halleluja. Og nøyganer er det tidlig, det er ikke bostere. Tungotella, kunnskaper og visdom. Jeg får ofte visdomsår nå for tøyene. Er til arbeids, røyser med tvær fra dagen, og gjenker en av seg rot, og gjenker rundt, og bi, og stittler. Og jeg får et visdomsår, akkurat som kommer, utan at jeg hukser meg fram til det. Det kommer, så løys. Hatt det rette, men det er ikke kunnskaper, men det er visdommer. Som er feie fra Guds anda, ta i lukka som køyre mot egna sinne bare og stand by, eller lukka som køyre frugir og slapp i avast til ande djupt og så kommer visdommer. Ja. Etter alt okkara som er sikvande vid øya det, og god halja ande bor i okkon, han virkar enn, han skjivna virkar, han kvær nerfra. Det som Jesus har vunnet okkon, og givet okkon vi andasund, og øya vid den. Halleluja. Jesus signe det. Amen.